Om det skjønner fint kabinhuset, med alle sine venner ombord. Gjennomsiktige bluser, som Andersen ble kjent med en vei. Film. Movie star. Jeg kikker på jente, jeg og du blir etter. Singen Rik, du ser hvor jeg ser. Avsa sin ben og slutta i motparti. Har du det bra, så takk skal du ha. Jeg har det bedre enn de fleste her til stede. Jeg smiler hver dag. Det er så godt å leve, si meg kan du ikke se det.